Halla, dette er Marius, og i dag skal vi rekorde Survival Games, så det blir på Steam Share Island, som dere ser her. Ja, altså, jeg vet ikke helt hva jeg skal si, men jeg skal jo kanskje ha en sånn gjestvideo på Knalltem Holten, tror jeg. Ja, han foreslo noe sånt til meg, i hvert fall. Oi. Det er treg nå, jeg skal se. Hopper bort der, vet du. Jeg har lyst til å følge etter alle andre. Nei, vet du hva, vi går den veien her, vi. Oi. Vet du hva, vi stikker den veien her, likevel vi. Han føles så litt skummel ut. Flott der. Ja. Skal vi se. Å, det er crit da. Nei, søren. Den var ikke tak i, så det er like rett å bare løpe bort her og se om det er noe bra i denne craten. Ja, litt rustning, det er kjekt da, men jeg har helst lyst på et sverd. Det ble litt stille her nå, at konsentrerer meg. Jeg må prøve å stikke av fra han her. Følge han etter meg. Han bare kommer til å følge etter meg. Jepp, det gjør han. Men kunne jeg klart å få de til å slåss? Nei. Ja, ok, det er ingen som følger etter meg. Ja. Har han fyren tatt den her? Ja, det har han. Nå har den på baksida da. Jeg vet ikke om det er crates her eller det tatt da. Jeg håper ikke dette blir en bra recording da, for altså det er veldig kjedelig å rekorde hele tiden og bruke masse plass på dataen og sånt. Det er veldig kjedelig, og så blir man hele tiden target og sånt. Det er forferdelig på dagen hans. Altså jeg har planer da, hvis jeg får 50 subscribers eller abonnenter da. Så jeg har planer om å ha en livestream på Twitch, som er 50 subs spesielt da. Men jeg kommer jo til å si mer om det når det skjer da, så klart. Så nå ble jeg bare veldig konsentrert her igjen. Jeg trenger virkelig et våpen. Hadde vært så fint med det våpen nå. Skal vi stikke inn her? Ja. Det er ingen her. Ok, bra. Vi håper det ikke har vært noen her. Jeg håper virkelig ikke at det har vært noen her. For da... Nei, det hadde ikke vært noen her, vet du. Da får jeg sverd. Nydelig. Ja. Jeg har ikke så mye planer for kanalen fremover egentlig, men det hadde jo, altså hvis noen hadde hatt lyst til å lage noe sånn banner eller noe sånt til meg, så hadde det vært fint, men jeg har jo 3 subscribers eller abonnenter da, når jeg rekorder den videoen her. Så jeg vet ikke hvor mye jeg har i denne gruten her da. Men det blir ikke så lenge til jeg legger ut videoen fra nå jeg rekorder. Jeg husker ikke helt datoen da når jeg rekorder den her, så det kan jeg ikke si. Men altså, hvordan serier vil dere at jeg skal drive med egentlig? Altså, hvordan spill? Det er ikke alle spill jeg kan rekorde da, siden jeg ikke har alle typer spill. Men jeg har Steam, så jeg kan, altså, hvis dere vil at jeg skal rekorde TF2 da, så kan jeg godt gjøre det. For det har jeg, men altså, jeg er veldig noob da. Jeg er ikke noe god i det. For å være ærlig. Det er bedre i Minecraft og sånt. Så har jeg Spore, hvis dere har lyst til å se det. Så kan jeg rekorde noe Spore. Det er jo alltid morsomt, egentlig. Så er det siste tatt. Neida. Skal jeg ta den der? Skal jeg ta den? Vi tar den.
Han hadde ikke noe... Jeg synes gjerne man kunne få tak i den kista der. Eller craten, eller hva man kaller det. Går vi droppe. Så. Kan det godt hende han tar sånn her, jeg vet ikke da. Scrambling, det kan godt hende, men jeg tror ikke han gjør det. Ser jo ikke sånn ut på... Neida. Det gjør han ikke hvis jeg ser på min. Så vil du se at jeg har nesten mindre penger når jeg har spilt sånn der, så... Oi, jeg har vel spilt ganske mye. Wow. Ja. Men hvis det er noen serier jeg vil se fremover på kanalen, så er det bare å si ifra. Så jeg kan få til det meste, men altså... Jeg kjøper ikke spill jeg ikke har lyst på. Og rekorder for YouTube, det gjør jeg ikke. Ikke ennå i hvert fall. Kanskje hvis jeg får sånn over 1000 subscribers, eller abonnenter, så gjør jeg det sikkert. Oi, der var det en fyr. Så jeg ikke nesten ikke. Vi tar den. Løper han ikke opp her da? Langt å svømme seg. Yes! Jeg tok den. Nydelig. Han hadde full hjernerystning. Wow. 2 diamanter. Wow. Har jeg sticks? Har jeg sticks? Har jeg sticks? Nei. Så 2 jern nå, vet du. Der. Full jern. Hadde ingen sticks da. Åh. Nei. Tenk sticks. Sticks, please. Pinner, pinner, pinner. Trenger pinner. 2 diamanter, ingen pinner. Åh, det er plagsomt. Så hvis jeg kaster ut alt jeg ikke trenger her. Cookies. Nei, det vil jeg ikke ha. Sånn. Sånn. Ta det som er best. Den kan bytte ut med den. Sticks. Åh, så er det pinner. Pinner bare. Hadde vært så fint med noen pinner nå. Jeg synes det er så typisk. Når jeg får diamanter og sånt, så har jeg ikke pinner. Skal jeg snappe den? Oi, ups. Fy søren, det var litt noob. Noobis skills. Der, sånn ja. Oi, nå ser det ut som at ikke Minecraft-lyden mine fungerer sånn de skal. Yes! Hadde han pinner? Han har pinne, han har pinne, han har pinne. Pinner, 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 pinner. Ok, dette ser ut som det ble en ekstremt bra recording. Altså, første forsøk ute på en bra recording, så får jeg det til. Det er nydelig. Det er helt perfekt, det. Klaft med noe brød. Ja, det er sånn. Mer plass her. Kan vi se hva jeg har og sånt.
good luck. Jeg tror jeg bare skal stå og gjemme meg litt. Her litt. Ok. Yes, liksom. Ikke titt med en gang. Det der. Vinner jeg nå? Vinner jeg nå? Yes, GG liksom! Wow! Endelig. Vinn. For YouTube, vet du. Vinn for YouTube. Prøv å brenne. Wow, yes liksom. Perfekt. Det er akkurat det jeg tenkte. Et vinn for YouTube. Det er helt perfekt det. Altså jeg har nok ikke funnet ut hva jeg skal ha som outro og intro, altså med prating, musikk og sånt. Altså jeg kan godt hende at jeg legger til musikk til denne her da. Jeg vet ikke. Men ja, skal vi si sånn at det var meg og altså Marius som rekordet SK, og i dag vant vi faktisk, og det er jo veldig bra da. For å se at jeg vinner på første forsøk. Det er kjempedeilig det. Slipp mot å sitte og rekorde mye. Ja, gjerne legge en like og kommentere hvis dere hva jeg burde gjøre. Altså hva jeg skal, altså serier jeg skal lage og sånt, og gjerne abonner. Det betyr mye for meg. Jeg blir glad hvis dere liker og abonnerer. Det her var Marius på Marius Norsk Gaming-kanalen. Da ses vi senere. Ha det!